Ok, kan dere høre meg nå? Kan dere høre meg nå? Det er litt for lenge siden jeg har hatt... hatt livestream, som dere ser. Mute, jeg var ikke muta. Det som var at OBS, det er et eller annet med at den, når det er livestream, så vil den ikke ta opp, men ja. Jeg har fått meg vampyrtenner, fordi jeg er jo vampyr. Jeg er tilbake, Brun. Og... Men Brun, jeg skjønner ikke, det skal være et akvarie i tilfelle, ja. En som ikke skal komme hit. Ja, men altså, tenk da når han kommer hit, og, ja. Og så kan vi være tre, for eksempel, da. Ikke bare to. For det har vi vært ganske lenge nå. Og han, hvis han kommer, så har han et sted å være, tenker jeg. Ja, det er ikke noe vann her, da. Nei, det trenger vi. Vi trenger vann. Og så trenger vi, hadde en dør, bare en sånn som vi kan åpne og lukke. Det hadde vært hyggelig. Og en dør, ja? Ja. En ja. Luke. Ja, skal vi fylle med vann, eller hva? Ja, vi kan starte med å fylle litt vann. Her? Ja. Det er alt jeg har, da. Kanskje du skal ha litt mer, eller? Ja, ikke noe mer vann. Ja, vi må gå og hente. Ja. Chat, hva skjer? Vent da, vi må opp her. Lenge siden, ass. Godt nyttår. Hva, kan folk fortelle hva som har skjedd? Fy faen, ditt henne her. Jeg kommer til å lespe så mye. Jeg kommer til å måtte slutte å bruke meg. Vent da. Sånn. Da kan jeg i hvert fall prate. Jeg har en tann. Jeg har ikke lyst til å lespe. Ha korona, det var en bra start på året, Mathias. Nå er det jo, nå har vi jo egentlig startet en liten stund. Er du synlig igjen? Ja! Jeg måtte faktisk, det var en bug, så jeg måtte ta vekk vampyr-originet, og så komme tilbake da, men for RP-ens del så var det Alvin, ok? Jeg kommer til å gi han skylda fremdeles, fordi jeg må ha de andre på min side. Oi, hva fader er det som skjer her? Å nei. Hehehehe. Well, hello there. Sånn. Please, ikke spreng! Dette er seriøst irriterende, altså. Åh. Ja. Men ja, jeg har, jeg vet ikke, har dere forresten møtt, jeg har fått en liten hund. Huset er jo, som sagt, sånn som det er. Brun har lagd akvariet av en eller annen grunn. Men det, altså, vi kan jo ikke vise Victor det hemmelige stedet vårt. Her er hunden min, jeg har ikke noen navn på den enda, men det er min, han twerker. Rob er like dårlig i Minecraft i år. Jeg tror ikke det blir noe, det er ikke noe nytt på den fronten. Du mener blodhund, det er vet du hva? Lille Morell, det er faktisk en blodhund. Den likte jeg veldig godt. Fy fader, det der blir det der bare større hver gang jeg kommer hit, eller? Victor har bygget, ass. Og i dag er det mange på. Well, hello. North på. Vi har en helt ny innbygger her også. Tonje er på. Victor er på. Brun er på. Og Farber er på. Halla, Lavi! Og alle andre, velkommen skal dere være. Der. Er det en eller annen... Han, hva faen, er det Jesus? Eller han går jo på vannet? The hell? Er det Alvin? Det er det. Nå driver han og sniker seg inn. Jeg vet hva, jeg må gå og si fra til... Jeg må si fra til Victor. Men han kan ikke se meg. Hei. Hallo? Oi, der er han. Jeg leter til Victor, jeg.
Jeg kommer, sorry Alvin, jeg har vært litt kar opp I noe greier. Jeg kommer nå. Det helt greit. Hva skjedde? Det ble lysere, eller? Ja, jeg står oppe. Nei, her også. Hei, skal vi stikke, eller? Vi ja, vi gjør det. Kom igjen, ja. Jeg tror kanskje... Shit. Ok, jeg holder skiften så de ikke ser meg. Og kødder du, de ser meg seriøst ikke, ass. Alvin har jo fått heftig sverd. Vet du hva? Jeg tror... plutselig Vito og Alvin venner nå? Chat, hva som skjer? Det en kondit. La deg se noen pust. Det konduiten som gjør det, ja. Å nei. Jeg hører noen. Jeg skal prøve å komme meg inn I bygget her. Jeg ser, for det derfor jeg ikke mister de luftboblene. Klaus, for nå har de gått herfra. Vi må se, hva det som skjer her nå? Charlie? Dårlig vaktbisja, han sier jo ingenting. Hva den lyden for noe? Fy fader, Vito har bygget, ass! What the hell? Jeg visste ikke at dette eksisterte engang. Det høres dritkult ut. Det høres sånn hjerte. Lages det av Heart of the Ocean? Det ser sånn ut. Den blå der I midten. Rob, på vegne av min egoisme, kan du drepe noen? Vet du, jeg tror jeg må ta og lage en server for alle sammen, altså, så vi kan spille sånne her. Husker dere Ultra Hardcore? Det var good times. Ok, jeg må... Her har det skjedd ting, I hvert fall. Fy større, så digg at jeg kan puste. Det var hyggelig, da. Og der en rosa axolotl. Har du å si 8 nautilus shell, ja. Det var sykt digg, da. Jeg må komme vekk herfra før de finner meg. Men, altså, det jeg ikke liker her nå, Vito og Alvin bare ruslet sammen. Har han glemt at Alvin prøvde å drepe den? Prøvde å drepe oss? Jeg må ta på meg rustning. Det der må fikses også. Fader, nå huset mitt ødelagt. Men det noen andre hjemme her, da? Bruun! Bruun? Åh, Håvard! Ja, for eksempel Jan. Jan! Jan, det banan! Altså... Jep, hei! Oi, har du fått... Oi, du har fått nydelig hus her nå, oi! Ja, det ble bra, altså. Det ikke så overdådig som deres, men det matcher greit, du ikke? Overdådig? Ja, men du... Dette ikke hovedhuset ditt, altså, det skjønner jeg jo. Men har du lyst til å vise... Det sommerstuga, ja? Jans sommerstuga. Her, vet du. Her har vi litt mat og litt sånt. Det var stort sett bare det du hadde. Du var ikke rik, det var du ikke. Ja, her jeg ikke rik. Til tross for at du har en hel trading-landsby. Jo, men med tanke på at ingen gidder å betale skikkelig for seg, og aldri og handler, så blir det vanskelig. Ja, nei, vi har vært egentlig litt I sånn hi. Det har vært sånn vinterdepresjon hos oss vanlige mennesker her, så vi har vært litt nede I gaming-serien der, og bare gamet litt. Sånne brettspill, vet du. Åh, her har du stupebrett, har du også. Ja, ja, ja. Og så et litt koselig soverom her. Ja, på loftet, ja. Det var hems. Ja, ja, ja. Hems. Ah. Så det ble bra. Ja, jeg synes det.
For det var jo så viktig at det skulle matche, så tenkte jeg, ok, da må da, nå matcher det. Ja, jeg vet ikke om du vet det, men det er faktisk, hvis du ikke er innbygger av kommunen her, mm-hmm. så er det dessverre skatt for sekundærboliger her. Så det koster en diamant i måneden. Og du har ikke betalt. Jan? Hmm. Men det må jo være minst 14 dagers varsel på slikt. Wow. Men da har du ikke... Du har signert kontrakten med liten skrift, der det står. Hvor står den? Hæ? Hvor står den? Den er i borgermesterens hus. Du, vi har ikke tilgang til den nå. Han er sykemeldt. Ja, inntil han er tilbake igjen, så la jeg dette bero. Vi kommer til å forvente en diamant. Det er tre diamanter, for du har egentlig bodd der i tre måneder, ikke? To diamanter. Det er ikke jeg! Jan, du er en rik mann, og vi er en fattig by her. Ja, la oss se litt på det. Mm. Altså, og så er det veiavgift, da. Jeg ser du har benyttet deg veien her, så. Nei, jeg har bytt på siden. Jo, men du har jo tilgang til hva du gjør på privat jord etter at eiendomsskatten har tatt. Nei, vi glemmer det. Men, ja. Jeg har ikke sett så veldig mange, men hvis du ser Bruun eller Grevåsan, så si ifra. Ja, det skal jeg si. Det er også minst like lenge siden jeg har sett dem. Men jeg må stikke og forfatte et brev, det ser ut som. Åja. Wow. En klage. Du skal sende en klage? Mhm. Til? Nei, det er jeg derfor ikke sikker på. Borgmesteren. Ah, jeg er datt. Sorry. Det er glatt det her. Glatt her, ikke jeg? Ja, det er litt glatt her, og så er det, du vet, det er sånn, det er jo sånne, det er jo steiner som stikker opp her. Ja, da må vi gjøre det. Hvorfor har du bua di trekt? Sett et annet stein. Nei, det er fordi jeg ikke er så god på inventory management. Ja, ok. Ja, men du får ta og skrive brevet da til Trading Landsbyen, for jeg antar at det er der du leverer den. Til meg selv? Ja, du har ikke noe å klage på her. Jeg har jo det. Skatter og avgifter. Jeg er ikke orientert om det. Ja, det har vi klaget på. Da må du stille til valg. Du har ikke lyst til å gå gjennom den prosessen, Jan. Vet du hva? Jeg tror du har helt rett. Men klager kommer. Faen, Jan. Jeg ba bare om en diamant. Skjønner han ikke at jeg er fattig? Ok, jeg må bare prøve å finne ut litt hvor folk er. André er helt ny. Velkommen skal du være til stream. Hyggelig at du er her. Hvit og døde, er du sær? Det er få kurer her nå, altså. Jeg må bare gjøre meg om til flaggemus. Jeg får liv her. Ah, digg. Vi har jo egentlig nok diamanter, jeg må si det, vi er ikke så fattige. Water protection, gull. Det Bruun snakket om, for jeg så han hadde pissen sin i den kista. Så tenker jeg, lever. Og hvis vi har noen redstone, skal vi ta og lage en liten dør til han, eller? Overrasker Bruun, jeg tror han blir glad da. Han døde av den falt ned fra den store treet. Bruun, nå er død, hva faen? Er det derfor jeg ikke... Hva så? Alle er borte. Ok, la oss bare ta og se her kjapt nå. Ja, ok, jeg hadde jo egentlig... Det også egentlig hadde. Jeg hadde egentlig en sånn der... Quiver. Å nei, nå er det natt, ikke sant? Nå skal mer av huset mitt sprenge. Hallo, ser ut som du har litt grått hår nå.
Ja, det er på grunn av fargekorrigeringen, det kan jeg garantere dere. Jeg har ikke et eneste grått hårstrå, og hvis noen våger å si noe, så vet dere at ban-knappen er ikke, ikke langt unna. Det blir ban! Men takk for 22 kroner, Adrian. Kommentaren, den stemmer ikke. Kan du skaffe mer hår? Hva faen er det folk driver og sier nå? Jeg har vært borte i 2 måneder, altså jeg mistet håret plutselig. Ok, så det vi skal gjøre nå, vi skal ta og lage en liten luke. Jo, vet du hva? Vi må ha glass. Det har vi her. Da, hvor var det jeg gikk inn av? Der? Der, ja. Og så må vi ha vann. Det glemte jeg jo selvfølgelig. Bare pass på at ingen ser at vi går her. Åh, shit, nei. Bøtta sank. Der. Ok. Jeg tror vi tar og går opp her. Rob er ung og vakker. Theo, vet du hva? Du er promotert. Du har fått jobb som leder av community. Spre ord om at jeg er ung. Kan du og Brun spille mer Bigfoot? Vi kan, men jeg føler at liksom... Ja, vi kan prøve å klare det da. Kanskje vi skal... Der er Tante Posa, han prøver å se meg. Han prøver å se meg. Hvorfor er det noen hakketinger? Skjeletter, altså. Jeg har mutet meg selv, så jeg vet ikke hvorfor jeg visker egentlig, men... Du er ung, Sandri. Takk, André. Ja. Ok, og så setter vi den sånn. Alright, alright, alright. Men hvordan skal vi ha det her? Jeg tror ikke jeg klarer å... Hvordan skal vi få... Her kunne vi kanskje hatt det. Men jeg tror ikke jeg klarer det med glass, vet du. Fordi hvis jeg setter en stikkepisten bak der, hva er det som skjer da? For da ser man jo gjennom glasset, det var jo litt sånn der urutt. Fader! Her må vi faktisk jobbe for at det skal bli bra. Sånn. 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 Og så skal vi egentlig ha noe i midten her, men da, jeg tror kanskje beste løsningen er å... Jeg tror kanskje beste løsningen er å ha sånn der... kelp som vokser, tror du ikke det? Har vi det? Sånn. Fader, han... Har ikke han bedre ting å gjøre, tjene penger og sånn? Family friendly is a place for me. Mikaikos, da har du kommet helt riktig. Jeg er family friendly. 100%. By the way, er det noen som har fått med seg? Er det noen som har fått med seg Fyr og Flamme? Bare sånn, jeg lurer i chat. Er det noen som, er det noen som har sett reklame? Jeg skal ikke lyve. Jeg er litt stolt. Og det vi har vært på har vært så sykt gøy. Skal vi se her, vi har ikke kelp. Putt Vito og Vanda i frysedisken.
I frysedisken, Sanjay. Den der er grov. Der er du grov. Ok, nå jeg må ikke fly nå. Ok, fordi vi vet at Jan er rett rundt svingen. Sånn, og så skal jeg faktisk ta litt... kan jeg palme ut? En vete den palmer ut. Men vent da, er Stanky her fortsatt? Er det noen som husker Stanky the Danky? Fra forrige... Forrige stund, det er lenge siden nå. Jo da, han er der! Åh, jeg lurer på om Victor er lei seg nå som Stanky ikke er... Vito er sikkert trist for nå. Stanky har ikke så mye sjel lenger. Han hadde mer personlighet når jeg var Stanky. Det var så jærskelig gøy å være usynlig, altså, egentlig, men det var dritt også. Stanky, hjerte. Det er godkjent. Okay, vi kan faktisk... Nei, gjør sånn. Drept den før han skjøt, vet du. Jeg har vært syk i 2 uker siden Super Julian. Halla, Super Julian. Jeg var seriøst syk en måned før jul, så jeg føler deg. Håper du blir frisk snart. Men ikke gjør som meg. Altså, jeg fikk lungebetennelse, faktisk. Og så hostet jeg spøy. Dro fortsatt ikke til legen, så jeg var ganske idiot, da. Man ser jo ingenting når man slår med den paraplyen her. Jeg hater egentlig paraply. Hæ? Ah, sånn. Der da. Nice. Kunne vi litt hjelp? Tonje er i verden og leter. Tonje er død. Og det er Vito også. Eller Vito og Vanda. Ok, gamle hus. Hvor er du? Jeg kan i hvert fall sette opp det. Dette er lett å sette opp. Sånn. Sånn, her skal den være. Sånn. Det er noe som blir sprengt, vet du. Det er det som er. Sånn. Og da aner det meg at jeg kan begynne å inndrive noen skatt her. Nå driver han og snakker om skatten, han liker ikke det. Chat, dere synes det er greit å kreve skatt, eller? Hva søren? Jeg og Blun har brukt lang tid på å bygge det her. Hva slags lyd var det? Om du passer deg, Jan. Hva skjer? Blun! Oh. Ja? Oi, takk. Du forsvant! Ja, jeg... Hallo? Jeg tryna. Jeg tryna i dørkarmen min, og så slo jeg hodet. Du slo hodet, så du bare svimte litt. Ja, jeg svima. Ja, kan du bli med på kontoret, Tosek? Ja, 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 ja. Jeg hadde forresten et creeper-incident her, så det suger litt. Se her, da. Så jeg jobber fortsatt med saken, med å... Jeg mangler det til fader. Ja, ja, whatever. Ja, jeg har ingenting, så det... Nesten. Der, ja. Hey, hey, hey. Ok, jeg satt og tenkte, fordi... Ikke gå noen plass, Jan. Jan, hør på meg. Jeg har ikke samvittighet av det, Jan. Jeg hadde kjøpt lød. Åh, kjeler du ligger dårlig, Jan. Du er nødt til å... Det er for jeg prater ikke. Ja, ok.
Vi kan viske. Jan, hør på meg, slutt å snakke. Jesus, ok Jan, hør på meg, du må gi tilbake Jan. Du har tatt og tatt hele livet ditt Jan, det er på tide at du gir tilbake. Hva? Ja, samvittigheten din Jan, den er sulten, hører du meg? Jeg er nødt til å finne... Sorry, jeg kan ikke prate, fordi du hører meg. Gullrøtter er nok, Jan. Men nå driver Åsa og gjør et eller annet. Finn brød og gullrøtter, Jan. Putt deg inn i kista. Gjør det fort, Jan. Hele livet ditt avhenger av deg, Jan. Og samvittigheten din. Og sjela din, Jan. Hva er det greia Åsa driver med nå? Skal vi se, voice chat. Whisper V. Ikke mye, Jan. Bare... Eller, wow, kjøtt funker også, Jan. Ok, nå visker jeg, tror ikke du hører meg. Gi sam... Kister i okay, samfunnet tilbake, Jan. Litt kjøtt. Hva er det Grevås han driver med? Jeg vet ikke, han skriker i hvert fall. Ja, sånn 4-5 kjøtt og litt gullrot og greier, ja. Det er samvittighetsstakke. Det her, ja. Ja, jeg skal ta plante, jeg skal plante kelp her. Stikke her for litt grann, så sånn at samfunnet kan få... Ok, stikk opp, Jan. Ikke kom ned igjen før jeg sier ifra. Vet du, vi er nødt til å gå og se hva Greva som driver med. Ja. Shit, spørsmål, Jan. Der er hjemme. Men... Ok, du er oppe nå. Ikke kom ned. Ikke kom ned, Jan. Jeg så åpne kista igjen, det var Ghost of Christmas Past, ja, det var det som skjedde. Nå skal Ghost of Christmas Past ete, så ikke høre etter dette her. Oi, jeg tror jeg legger noe. Ja. Jan, er det fortsatt der? Jeg er litt syk unna. Kom ned igjen, Jan, samtidig at jeg er ikke ferdig med deg. Nei, jeg kommer hjem og bare kommer unna litt her. Hva er han driver med? Skummel greier. Ja. Det er faktisk litt for lys, sorry. Jeg må bare være litt stille så ikke de hører meg. Dette er ikke. Samvittighet. Jeg har aldri fulgt samvittigheten min noen gang. Kanskje jeg må begynne med det nå. Jan? Ja? Hva er det du snakker om? Du snakker med samvittigheten din? Mhm. Hva hørte jeg? Ikke tenk på det, du. Hvorfor har du laget dør her? Jeg leser skiltet. Ja, nå er du på veien, da. Nei, det er du ikke. Perfect. Ass. Som er skutt. Hei, jeg er ny heter Maja. Velkommen, Maja. Er det mange nye her i dag, eller? Velkommen skal du være, i hvert fall. Akkurat nå, så er det... Ok, velkommen tilbake til samvittighetshålet, Jan. Ja, det er... samvittigheten, du må gi til... Ok, så maten du ga... Den får til sultne barn rundt om i verden, Jan. Det var... Spøkelse som totally distributer det, så godt jobba. Samvittigheten din er nesten fiksa. Det neste samvittigheten din trenger, Jan, er klær. Har du klær? Oi. Du vet, armor eller noe. Jeg må gjøre sånn, jeg har sett. Ting okay. Så er nyttig. Å, jeg er støkk. Faen, så bugger jeg her. Først så er jeg usynlig og så det her. Ok. Vito, hei! Hei, hei Rob. Vito. Hei Brun. Hei. Hei. Ah. Går det bra, eller?
Ja. Det går bra. Det er helt vanlig. Altså, for lurer du, skjønner. Ja. Vi har vært så lenge borte, vet du. Vi har holdt oss inne. Det har vært litt sånn... det har vært så mye varme og sånn her. Åh, nå regner det. Ja, dere har jo allerede... Da tar du... Hvor tar du ned paraplyen når det regner? Fordi jeg liker å kjenne på vannet. Men klarer du å kjenne på vannet når du har på deg all din armoren din? Jeg vil ha på buksene, ok? Ok. Øy. Det var close, bro. Ja, sorry, jeg. Ja, Vito, det er lenge siden. Er det noe du har lyst til å fortelle, eller som har... Er byggferdig slottet mitt? Det har jeg sett. Wow! Det er større enn noen gang. Ja, jeg er veldig fornøyd med det. Det er ikke like stort som pappa sitt slott, men altså, det begynner å nærme seg i hvert fall. Så det er kult. Og jeg har fått The Heart of the Sea til å banke igjen, og det er banke i slottet mitt, så det er jeg veldig fornøyd med. Det har gjort at havet har begynt å få masse liv igjen, og masse korallrev har vokst opp, og ja. Det er en bra dag for havriket, ja. Ja, det som driver å dunke deg. Jeg trodde naboen hadde fest, ja, men... Åja, nei. Ja, det høres ut som en bass, kanskje. Ja. Nei, altså, du skjønner... Så du har ikke vært med noen fiender i det siste, og... Fiender? Det er vel ingen som er så dumme, vel? Nei, definere fiender. Nei, der er det en, for eksempel. Ja, en som er litt høy, for eksempel. Litt langt hår. Han som prøver å angripe Stanky. Oi, Du elsker jo Stanky. Ja, jeg elsker Stanky. Stanky er en av de beste kompisene mine. Men jeg tror han bare prøver å sette fra seg hesten sin på siden av Stanky. Wow. Hva er det han pønsker på, den der lømmeren? Skal han drepe noe annet, da? Nei, jeg tror egentlig... Husker du da han prøvde å drepe deg sist? Jeg vet ikke, det kan godt hende at det var... Når han brant meg, husker du det? Ja. Og nå prøver han å stjæle noe fra deg. Eller så leter han etter deg. Gjem deg! Vito, hjem, kom her! Han skal sikkert prøve å gjøre deg usynlig. Nei, Vito, fort! Fort! Kom igjen. Ja. Ok, vi kan se her, men du må sitte så han ikke ser deg, ok? Det er farlig. Er delfinene mine også? Jeg lurer på om dere kan ta opp maska. Jeg har ikke aldri sett ansiktene deres. Har dere litt dårlig kjørtlitt eller noe? Sier dere alltid blokkert? Ja. Vi har egentlig veldig dårlig selvtillit. Så... Ja. Så vet du sånn pandemi og sånn, vet du. Greit da. Ja, jo da. Det er jo greit å høre på den sikre siden. Ja. Jeg tror faktisk, du skjønner... glem det. Ja. Hva er det han prøver? Sitt fort! Han ser opp. Jeg tror ikke han er så farlig. Vito. Altså, jeg husker Robin var borte så lenge. Ja. Jeg har jo bare ett bra sverd. Faktisk var det sånn at grunnen til at jeg var usynlig var fordi alven gjorde meg usynlig, husker du det? Og jeg måtte... Vet vi det? Har vi bevis? Ja, fordi dette er ikke løgn. Mest sannsynlig ikke løgn. Jeg måtte dra til en alveheks, og hun bekreftet at det var alven som gjorde det. Men hun fikk meg fri igjen, så nå er jeg synlig. Men så alven var snill? Nei, jeg måtte faktisk selge Brun. Men er du solgt Brun? Ja, han er slaven hennes nå, i hvert fall i en uke. Det her, jeg er tydeligvis det da, jeg. Ja, du husker det, Brun, du husker det. Ja. Fordi vi måtte, ja. Fordi du vet, alvene, de er egentlig ikke venner, så... Det er ingen alvene som er venner, de er bare slemme.
Ja, nei, hvor ble han av da? Kanskje han usynlig igjen? Eller gjør seg selv usynlig også? Jeg tror ikke han kan det. Nei, jeg vet ikke. Jeg synes det er mye rart som kan skje rundt den alben. Jeg synes han gikk rundt her. Han driver sikkert og spionerer sånn som han alltid gjør. Så nå skal jeg, ja, jeg skal prøve å gå og se her nå. Vær forsiktig da, Rob. Hvor ble han av? Hei! Rob? Hei! Jeg sitter fast. Hva, Rob? Går det bra, eller? Hvor er du sitter fast, da? Her. Jeg mistet alle tingene mine, men ellers... Marco! Polo! Men vet du hva som har skjedd? Vet du hva som har skjedd med den magiske hesten min? To sek, jeg må bare sove litt. Fadras, det er sykt dyr. Det er noen bøgg. Jeg tar imot den hesten. Men dere er enige, dere stoler ikke på Alvin, chat. Der. Ikke så mye av hukommelse, men litt. Å, Vanda! Hei, Vanda! Hei! Hei, Vanda! Å, nå er vi hele alliansen her. Å, ja! Blunn. Er vi allianse? Ja, eller... Ta sammen. Ja, greit. Går det bra, gutter? Ja. Ja, hei. Ja, nei, nå er det bra nå som vi er alle vennene her. Ja, vi er veldig gode venner. Så koselig. Ja, vi er vann da, alle sammen. Ja, så bra. Hva er det som har skjedd her? Ikke alven da. Imot lokale skatte og send brev. Men var ikke det kult med den hesten, Vito? Var ikke det kult med den hesten? Jeg har fått en magisk hest, folkens. Det kan har du det? Hvordan? Veldig mye kult. Pass dere! Hæ? Hvorfor skal jeg passe dere? Hæ? Hjelp meg! Hæ? Hei! Hæ? Hva er det? Hei, Robin! Ikke gjør Robin usynlig igjen! Nå er vi jo en hel gjeng her, så sinnssykt koselig. Åh, så gøy! Skal vi gå... Ja, ja. Hva skjer med at dere er sånne krigsklare i... Pass dere! Vanda, Vito! Pass dere! Han gjorde Robin usynlig igjen forrige gang. Hvis du skal ta Vito og Vanda, så må du gjennom meg først. Og du vet hva som skjedde sist. Alv. Alvin, kom her! Vi kan alle henge. Det går jo tydeligvis ikke da, Vanda. Du har jo den der oppstoppersnoppen her som bare er grinte hele tiden. Han prøvde å drepe meg. Og meg. Han har drept Vito en gang. Han har prøvd å drepe Bruun. Han har gjort Robin usynlig. Og så er han uvanlig høy. Vito? Ingen grunn til å være så høy. Jeg har lagt utstyret ditt i huset ditt. Ja, det er pass deg, Vito! Pass deg, trekk unna! Se, han står og peker med pil og bue! Han gjør det! Du ser, han er slem! Han passet på tridenten min. Eller den andre tridenten. Ja, tridenten min. Stjer han også? Nei, jeg falt ned fra et tre. Ja, det var litt flert, egentlig. Men si meg! Kom han med tridenten til deg? Eller så du han med den? Han ligger i huset hans nå. Han har lagt den i huset mitt. Men nå... Vito, han prøver å manipulere deg. Han prøver å manipulere deg. Han er ikke venn. Vanda, kom. Jeg må innrømme at jeg mister hukommelsen min, og jeg har glemt du, Vanda? Hva som har skjedd. Jeg skjønner ingenting. Hva som har skjedd? Det er busker etter Alvin. Det gjør vondt! Det er en busk, ditt problem. Det er ikke Alvin sin busk! Hvem var det som la ut den busken da? Jeg vet ikke, det var ikke meg! Jo, det var det. Vet du hva, det kan ha vært Jan, jeg liker ikke han heller, men... Det lukta fisk i Alvrike. Vi stoler for sånn ikke på Alvin. Eller når jeg kom dit i sted, og der fant jeg masse utstyr. Har du lyst til at Robin skal bli usynlig, kanskje? Nei, jeg vil ikke. For jeg så det var, jeg telte pengene. Da må du... Og det var jo de pengene du hadde. Har du funnet tingene? Har du funnet tingene mine? De ligger i huset ditt. Så nå prøver han å lure Vanda. Jeg skjønte at når jeg kom til Alvrik så lukta det skikkelig fisk, og da bare var helsikker som skjedde der nå, så følte jeg lukta. Altså, Vito, vi har lyst til å... Bruun, hadde ikke du... Kan du...
kan du komme hit litt? Jeg vil ikke at du skal høre. Tusen takk for at du passet tingene mine. Åh, jeg så deg for at jeg hadde mistet alle tingene mine og alle pengene mine. Vito! Ja, sånn da. Vito, kom her. Vito, kom, vi må si deg noe. Nei, Vito, kom her. Jeg må spørre deg om noe viktig. Jeg kommer snart. Åh nei, nå kommer det mange. Åh nei, Brunløp! Ja, men hva? Kom inn hit, kom inn, greven. Jeg kommer. Fader, jeg er støkk. Hei, venner! Hvordan går det? Hvor har dere vært? Hei! Grev og Keiser. Grev og Keiser, hvor har dere vært? Jeg var borte i to uker og besøkte tanta min. Kan du viske? Grevinnen? Hvordan var det man kvisker igjen? Jeg glemte. Jeg har det på V, men du må bine det selv. Det står under voice chat. Men er det bare meg? Jeg er så jæke tørst på menneskeblod. Dude, ikke... Jeg... Er du også jeg har gjort det. Jeg har lyst på... Ja, enten fiskeblod eller menneskeblod. Jeg har tenkt at det var bare... Ja. Hadde vært så dyrt. Men ikke Vito. Ok, han er vennen vår. Jeg ville aldri funnet på å spise noen. Du har jo laget akvariet til Vito. Han blir sikkert dritglad når du ser det. Ja! Har jeg det? Jeg har laget. Åja. Ok, her er en... Kjempefint, et. Jeg har et problem. Jeg har et stort problem. Jeg har mistet paraplyet mitt. Jeg har ikke paraply. Hæ? Jeg har mistet paraplyet mitt. Du vet at paraplyen er det helligste vi har. Jeg vet det, men det er noe stjal den. Og brun er sånn kjedelig brun. Du hadde jo blå før, hadde du ikke? Ja, men etter at jeg trynet i sted, så... Er det ok? Jeg vet at vi egentlig ikke bruker det for fashion. Jeg vet at vi egentlig ikke bruker det for fashion statement, men hallo. Kan vi være litt fashionable? I det minste, greven, nå... Ja. Vi må... Jeg hadde jo et ikonisk Åsand-gul paraply før, men jeg har mistet den. Jeg kan ikke gå ut dit uten paraply. Ja, og det, nå driver Alvene og manipulerer Vito. Ja, du skjønner. Ok. Ok. Og så, det som er at jeg er så redd for at Alvene skal ta Vito. Ja. Sånn som han gjorde tidligere. Tenk at noen gjør noe slemt mot den. Ja. Jeg har ikke fått med meg noe av det. Hva som skjer med Alven og Vito? Altså, Alven har prøvd å drepe meg. Jeg var usynlig en lang periode, husker du ikke det? Hallo? Oi, hallo? Hei! Skulle dere si meg nå? Ja, her er halvfolk, velkommen inn. Hører du meg snakke nå? Ja. Åsand! Ok. Hei! Jeg har vært ute og... Jeg har vært på besøk hos tante mi i to uker. Det er derfor jeg ikke har vært der. Jeg har ikke vært i et tull eller noe sånt. Jeg har bare vært på besøk. Vito, kan dere få... Greven, vær litt... Du må inn sånn. Sånn. Å, det er kjæledyret ditt, Åsand! Greven, det er kjæledyret ditt! Hvorfor har du egentlig kjæledyr? Det er ikke sånn du behandler kjæledyret ditt. Det er ikke greit, Greven. Hallo, i vår by! Greven! Jeg måtte avlive den, var rabiat. Greven, det der er faktisk dyremishandling, og sånn kan du ikke behandle kjæledyr. Nå får ikke du lov til å ha kjæledyr lenger. Ja, men, nei, men den, jeg så ikke hvordan den oppførte seg, den drar og beit meg, og det var han crazy. Han lekte! Åh, er det bare det da? Jeg er så dårlig med dyr. Han bare falt litt. Nok med det, men... Wow, det regner så mye! Boy, skulle ønske jeg hadde en ekstra paraply! Boy, det hadde vært nok i det å ha hatt et paraply. Hvorfor har du ikke paraply lenger? Har du et paraply? Jeg har en paraply! Jesus, jeg kan ikke gå ut dit. Er det den paraplyen du fikk av Alven? Ja! Kan jeg få paraplyen din? Ja, ikke ta den da! Jeg har den så helt... Da burde du sikkert usynlig. Det kan være at den gjør det usynlig, ja. What? Hæ? Det er jo fett ut på en måte, men... Vito, hva gjør du? Vi kan ikke prate her, ok? Fordi her, det er finen her og sånn. Kan du møte oss? Ja. Kan du møte oss hjemme hos oss? Om en halv dag?
Ok. Møte oss, Brun. Kun du, ikke de andre er slemme, ok? Kanskje greven er snill. Ok, ok. Hvis du finner... Kan jeg... Kan jeg få et paraply? Du kan få lov til å skamme deg etter at du drepte kjeldyr ditt, Greven. Jeg har all respekt for deg, Grev og Keiser, men kjeldyr, det... Greven! Jeg har en paraply, hvis du kommer ut hit. Åja, kan ikke du komme inn hit, fordi... Nei, du har dvergdører, så jeg kommer ikke inn. Jeg har nettopp tatt meg en dusj, sønner du, så hvis jeg går ut dit, håret mitt er vått fortsatt. Du er frekk og slem. Klapp igjen, da! Det gjør du slenger med leppa. Her nå. Jeg kan seriøst. Se! Han skjøyt på oss! Ja, han skjøyt! Pass dere! Det var skjellet. Han skjøyt! Hør du prater om det var skjellet? Ordna opp med Alvin ennå, så... Vi to. Er det noe mellom meg og Alvin? Nei, nei, det er ikke noe mellom meg og Alvin. Vanda. Tull. Bare tull. Hei. Sorry, jeg trodde kanskje det. Jeg håper ikke jeg ødler noe. Hei, bare... der er det jævla fisken min! Det jækla mennesket for å stjære fisken min! Skjønne, det er fisken min! Jeg må bare bearbeide to sekunder. Ja. Helt ærlig sier at jeg er veldig... Jeg skal rigge deg! Kom hit! Oi. Kom hit! Det her er... Det her er jo... Keshat, jeg tenker at hvis Vito får se... Akvariet som Brun har bygd. Hvilket bra menneske. Så kanskje han går på vår side? Den Jan, han som bor her, han stjerner. Men det er liksom... det er i akvarium. Etter å ha vært borte så lenge, vi er så tørste på blod. Det er ikke som gjør det. Og kublod, det duger ikke lenger. Det er litt dumt. Ja, det er dumt. Den skal ut i det fri, eller han hører hjemme i slottet mitt. Mathias har fått spillfri. Jeg er litt forvirra. Har du gamet for mye? Jeg skjønner ikke helt alle relasjonene her. Relasjoner. Jeg har tydeligvis feil om deg og Alvin, jeg har feil om... Ok, vi må bare bygge opp her, sånn at vi kan... Alvin, jeg har feil om menneskene, jeg har feil om... Nei, hvem som er venn med hvem. Ja, Ok, sånn. Jeg bare... Så at dere sov sammen, og så tenkte jeg sånn, kanskje noe skjedde, eller noe ikke skjedde, eller noe... Det var ikke noe som... Og så... Sa dere at jeg var så merkelig. Alven sov med Vito? Jeg ville bare ikke miste deg, Vito. Vanda, du kommer aldri til å miste meg. Vito? Ja? Husk avtalen var litt senere, da. Ja. Jeg husker det. Jeg kommer litt senere. Ja, ok. Ja. Brun, er du her? Jeg er liksom litt redd for at du blir liksom bedre venn med de enn meg. Vanda, og så glemmer du meg. Han... Har Vito plutselig gått imot oss, liksom? Ja. Kan du kalle hunden din for Diesel? Blodhunden Diesel? Bli meg. Ok, det er bra. Vi er jo tross alt ha folk! Ja! Det var ikke med en gang lokken i trynet ditt. Det går bra. Kom. Ok, Jan er ikke her. Vi må viske. Ja. Men jeg har overhørt at Vito... Ja? Jeg har overhørt at han... Nå kommer han. Merkelig det der. På branden. Han plutselig fyller på det er Vito. Her overalt, da. Der inne så lenge. Jesus. Fy faen. De så han så sikkert. Jeg tror hvis vi visker nå, så tror jeg at de ikke hører oss. Ok.
Men Vito, nå, det folk der borte, men Vito har ligget med, sovet over hos Alvin, hva fader? Med fienden? Hæ? Etter alt Alvin har gjort mot oss, så har han sovet der. Altså, vet du hva, jeg tenker, vi sier at vi har laget det akvariet. Ja, så kan han sove hos oss også. Så kan han sove hos oss. For alltid. Ja. For alltid. For jeg klarer ikke. Jeg må ha blod. Jeg er så sulten selv, altså. Ja, jeg synes det kan være en fin lærepenge for Alvin. Ja. Nei, Vito, sorry. For Vito, ja. Vi dreper Alvin etterpå. Mens Vito ser på. Ja. Ja. Ah, vet du hva jeg klarer? Vet du hva? Vi har avtalen med han kommer. Ja. Du tar han med ned. Ja. Og så dytter vi ned i akvariet. Ja, da tar jeg han inn, og så dytter du. Ja, vi prøver. Vi får han til å gå oppi. Til å hogge kelpen. Ja. Vet du hva? Hva er du driver med? Nei, tastaturet mitt som er litt... Jeg lurer på den har lite strøm. Ja. Jeg har det på en hubben, tror jeg. Kom igjen, tastatur! To sek. Hallo, er det noen i nærheten? Ja. Greve. Jesus. Brun, der er du. Oi, så fin for å bli. Hva som skjer? Effekten tilbake av Alven. Var det for å bli usynlig der, men... Da ville jeg funnet en annen paraply, altså, fordi... Jeg tror det er min paraply. Jeg vet ikke hvordan han har endt opp med den, men den er ikonisk også en gul. Jeg vet ikke, kanskje han stjal den. Noen da har han sikkert stjert. Ja, hallo? Ja? Vær forsiktig. Au. Forsiktig! Pass deg for ham. Ok, hører dere meg? Første appstream. Hallo? Ja, du, jeg tester. Så deg hjemme i sted. Jeg vet ikke om du føler deg dårlig, jeg. Åja, nei da, jeg... Har du hørt om... Omega 3, og det får deg frisk. Jeg vil ikke gå i hagen til den der gærningen der, jeg. Kan jeg klappe meg opp her, da? Er det brun du er redd for? Tester. Oh, man. Ok. Nei, for det er han som er slem. Ikke kast deg, Greven. Du, Tove Laila, nå skjerper du deg. Kan man få Tove... Ok. Nei, ja, nei. Ok. Wow. Jeg vil bare gi deg fisk for å sørge for at du kom deg igjen. Fordi det har ikke jeg sett for at folk begynner å brenne. Åja, nei da, det var... Ja, jeg tåler... Jeg er veldig følsom hud. Har du hørt om det? Brun, vi har ting å gjøre her inne. Hva er det for da, røde øyne? Det har vi. Monster! Monster! Jan! Det er et monster her. Ja, hei Jan! Monster, faen. Endelig! Jan, kom hit, vi skal redde deg! Hva er det for nå? Det er monster. Der er monsteret! Monsteret er rett foran deg! Nei, han så ikke sånn ut. Løp, Jan! Jo. Hva? Du rører... Du får ikke lov til å røre Jan, han har nettopp flyttet hit. Hei, Jan! Hvordan er du vært? Legg på den pipetekten du har på nå, det er bare tull. Snakker du om paraply min sånn? Oi, hei. Nei, jeg snakker om det... Det er veldig dårlig. Den der pilken du står med andre han, da. Der er du, ja. Ja, hvor har du vært? Det er hva slags våpen har du, Jan? Jep. Hæ? Var hos deg og ble drept av et monster. Hæ? Hos meg? Ja. Er det monster hos meg? Det våpenet jeg fant deg den første dagen jeg flyttet her. Jeg har ikke noe kjeller. Og du har tatt det. Jo, det hører det ikke meg. Hæ? Jeg tror ikke, hva søl? Denne her tok paraplyen til Greven. La meg vise. Han har tatt paraplyen til Greven, han har tatt sverdet. Jeg liker at ingen bryr seg. Jan, hva er det monstergrøn du prater om? Hva er det for noe? Er det ikke alven du prater om? Jeg ble... Drept og et monster borte hos... Nei, han ligner jo ikke på han i det hele tatt. Han... Hvordan så ditt da? Gul genser? Er du sikker på det? Jeg mener han hadde gul... Så det var en alv med gul genser? Nei. Hva er det du antyder? Altså, det kunne vært hvem som helst. Gule genser er veldig... Og sliten og... Fillete hår og sånne... Ja, ser du, jeg har ikke fillete hår. Men Greven, det er veldig tilfellig, fordi du har jo gul genser, men du var jo med oss hele tiden. Ja, ikke sant? Ja. Og pluss at jeg har masse hår og skjegg, og hva var det du sa? At han så sliten ut, sa du? Ja, du ser veldig fresh ut, Greven. Ja, masse dustete hår og
ja, i flan. Ja, hårde. Ja, han var støgg. Ser du, så det er ikke meg. Men du sa at du så han hos meg? Ja. Du, det er ikke... Jeg har lyttet til å finne ut av dette her, jeg også. Det er krisen. Er det flere alder her nå? Jeg vet ikke hva jeg tør. Nå kommer vi Vito snart, tror du ikke? Ja, jeg vet ikke om... Jeg tenker kanskje det. Hei, Ambrus. Hallo. Men altså, vi skal møtes i kjelleren min. Okay. Var det kjelleren din? Ok. Men greit, de kommer til å høre han skrike hvis han... Et svært. Ja, de vet ikke hvor, så... Kan vi prøve å gå helt ned? Jeg er jo ikke kjelleren. Du var jo her. Oi. Er det jeg som har blitt helt tullet, eller? Nei, jeg vet ikke hva du snakker om. Nei, det er ikke noe der, heller. Jeg blir dritt på det. Ok. Lenge siden jeg har sett på deg. Bendik, jeg har ikke vært live på lenge, ass. Så hyggelig at du er her. Hvor er kongen befaler i Fortnite? Jeg savner det skikkelig. Skal jeg høre så mye ned hit, altså? Er du rik, eller som du bruker? Ja... Der, ja. Jeg ser at Fyr og Flamme skal ha premiere snart. Ja, 26. januar! Og jeg gleder meg så sykt til å vise det, for jeg tror det kan bli gøy. Veldig spent på hvordan det blir, altså, på TV. Ok, jeg tror ikke de hører oss her, eller? Jeg hører... Nei, jeg tror vi hører ikke de, da. Nei. Skal vi bare stelle oss bak maleriet, så når Vito sier noe, så kan vi vise den. Ja, det er sant. Men to sek. Ja. To sek, chat. Jeg må bare finne ut, jeg må bare se om det er tastatur eller om det er bug i spillet. Men... Ja, jeg vet ikke. Vi får bare jobbe. Vi får bare leve med det. Ok, jeg er tilbake. Kom. Ja, velkommen tilbake. Hvor er Vito? Jeg vet ikke. Han er ikke inne hos meg, da. Kan du dobbeltsjekke det? Der er han. Nei, det er Wanda. Wanda blir drept av en sånn Trident-zombie. Det er feil fisk. Det er bare Wanda. Det ser ut som hun sliter, eller? Hører hun? Jeg må ta ut litt fra... Åh, fy fader. Åh! Jeg sliter litt med å gå, vet du, etter å ha vært usynlig. Du må passe deg, Wanda! Hæ? Går det greit? Det går greit. Jeg er her. Oi, sorry. Jeg må gjøre sånn her kjapt, altså. Jeg tror det er... Jeg må helt ut inn. Men, ja. Rob, noen er død. Elsker å se på deg, men i siste har du ikke postet mange videoer. Ok, så det som er at... Som dere sikkert vet, så jobber jeg fulltid på Blip. Og der kommer det videoer hver uke, egentlig. Men vi har hatt fri nå en periode i jula, bare for å klare å hente oss inn. Ellers hadde vi ikke hatt julefri.
Men det det, og så det masse nye ting som kommer som jeg ikke kan snakke om. Og så det fyr og flamme, så det masse ting som skjer, og det som litt sjukt det på grunn av dere da, som ser på, så jeg må jo si tusen, tusen takk til alle som har sett på, og har sett på lenge. Kan du please spille SnowRunner? Vet du hva, Carl? Oi, bare stoppa der da. Carl, i angående SnowRunner, jeg tror det kommer en video du kommer til å like. Det blir neste video her. Hvorfor går det inn ut hele tiden? Det på grunn av tastaturet. Det et eller annet som skjedde. Jeg tror det en bug med crawl-modden. Men jeg ikke helt sikker, så vi får se nå. Skal vi se. Minecraft. Nå inne. Der du tilbake igjen, ja. Der, ja. Ja, for jeg har sånn flammesverd, og så de zombiene litt sånn harde når de setter fyr på meg. Der vi to, Jeg blir liksom aldri enig. Ja, der. Jeg skjønner. Ikke sant? Ja. Men vi kan liksom ikke fange den mens de andre er her. Oi! Hva det som skjer? Hæ? Jeg hører noen sånne store dunk bort der! Nei! Hva betyr det? Vitos driver kjempe mot noen greier under bakken, under vann her. Ja, Travis, hva du så på? Jeg synes du var over der, Travis. Jeg tror TV-greia blir enda bedre da, for da har de redigert det som skjer i salen og sånn. Så det blir liksom ikke så lenge, ikke sant? Nei, jeg tror de klarer seg. Samme tid som jeg mistet 50 grønne steiner. Går det bra, Vito? Flink han, Vito. Jesus, hvor skal jeg få tak i 50? Hva var det du ga meg en gang? Så koster 50 grønne steiner! Jeg går og hjelper deg! Det koster ikke det utgangspunktet, men det kommer jo begynne å betale, og da det noe som heter renter. Hva en rente? Du er monsteret. Det du som monsteret, Jan. Du du sikker på at du... Sikker på at du vil si det til meg. Kappen vår støkker. Vi kan bare blunde, vi kan gå et litt stykke ved. Vi har ting som må gjøres. 50 grønne steiner, fordi du ga meg hva? 8 svarte sånn maling? Jeg kan ta en tur til lagret, for jeg har ingenting. Ja, ja. Hva skjer med tannene dine? Hva er den her? Åh, ingenting. Det var en vanlig mennesketann. Som dere vet. Kan du lage flere videoer? Det kommer flere videoer. Både på Blip og på Rob du Sør. Skal vi se. Ok. Jeg har lyst å legge frem litt ting her. Jeg legger frem meg slime. Ja. Og så legger jeg frem masse drit jeg ikke trenger. Da var det litt strek regninga at vi fikk så mye folk rundt. Ja. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre med det. Nei, jeg vet ikke heller. Skal vi utsette, eller skal vi... Vi bare avventer litt? Nei, vent litt nå. Hvis jeg... Ok, vet du hva? Det faktisk byen vår, så hvis vi vil at de skal gå, så går de. Ja. Kiste. Ok, det ikke trappene mine. Oh my god. Du er syk! Du er syk, syk mann! Du har stått trappene mine og puttet deg inn i en dungeon, en trappedungeon. Jeg må bare komme opp, jeg orker ikke å stå i vannet, jeg er håpløst, blir så sliten i armen. Jeg blir sliten i føtteren av å stå på... Det bare å holde seg vannet, Alf. Dette menneskerike. Og du ikke ønsket her. Tar jeg bolla? Ypper du? Sa ikke du at vi var i en allianse? Ypper deg? Ja.
Jeg trenger ikke yppe, jeg bare svarer deg, for du så toksik på meg, så jeg svarer litt sånn småtoksik tilbake. Nei, jeg sier at du på vårt land, og du går ikke når jeg sier du skal gå. Hadde jeg vært i ditt land? Det står ikke normale Robben-land her. Oi, vi er der, ja! Vi er der, ja! Åja, vi er der, ja! Åja, vi er der, ja! Hvorfor gjør du sånn? Åja! Hei! Du har ikke lyst til å gjøre det. Du kommer til å angre. Hva? Jeg tror ingenting går. Hva skjedde? Han prøvde å drepe meg. Hvor var du? Han... Nå passer du deg. Han prøvde å drepe meg, Tonje, og jeg sa han skulle gå fra landet vårt. Han gjorde ikke. Han gjorde ingenting. Jo, han var på landet vårt. Han... Ikke kom nærme meg. Tusen takk, Rob. Du redda oss. Hva som skjedde? Han hadde ikke gjort noen ting. Har Rob redda oss? Den svake alven hørte ikke etter, og da skjedde det som skjedde. Vito, så du det? Ja, jeg så det. Vito, du så han ikke gikk når jeg ba om det. Var han stygg? Hvis folk ikke går fra huset ditt... Hvor i stygg var han? Og jeg tror nemlig at det var monster og Jan. Alvin? Ja. Vito, så du det? Er du sikker? Ja, helt sikker. Det styggeste. Ja, men da høres det ut som... De er så slemme, de mobber han. Ja, det vet jeg ikke. Nei, vi er ikke slemme, Vanda. Men du er blind. Men hvor er like til monster? Jeg ser veldig bra, faktisk. Legen min har sagt at jeg har veldig bra syn. Men du, Greven, skulle ikke du handle noe i handelsbyen til Jan? Han har ingenting å handle for. Skulle jeg? Ja. Du har jo diamanter, noen få diamanter liggende i lagret vårt, vet du, ved gruva. Hæ? Jeg tar velvillig bot diamanter. Alle slags diamanter, ja. Blanke og fine. Greven, det er viktig, ok? For ok, freden. Hva det skal handle? Kan du kjøpe noen, kanskje menningbok eller noe? Ok. Det ligger masse diamanter og emeralder i kista ved gruva. Ok. Jeg har litt å tenke på her, for det er krig, og jeg må få ordnet opp med Vito og sånn. Så hvis du kan dra ordne, hvis dere kan fikse det for meg, gutta. Ok. La oss gå. Tusen takk. Vito! Vito! Før du går! Skal dere drepe han nå? Nei! Nei! Ikke, ikke drepe hun. Men Vanda, du prøvde å drepe meg. Vito, hvis du kan bli med, så skal jeg vise deg hva vi har bygd til deg. Nei, Vito, ikke bli med. Vent nå litt. Jeg får litt déjà vu av dette her. Har ikke du... Vito! Hæ? Hva? Nå husker jeg hvorfor jeg var sur på deg. Hva er det dere holder på med egentlig? Jeg er... Beskytte byen vår! Nei, nå begynner ting å komme tilbake til meg. Husker du, begynner du å huske... Får du tilbake minnene dine? Vent litt nå. Det har noe med blod å gjøre, og at du... At du... Vanda. Du har drept, Vanda. Vito, du har drept! Nei, jeg... Ja, jeg har det. Hei, ikke kom nærme meg! Jeg stoler ikke litt på deg engang. Bare ta det helt med ro, Tonje. Du er litt stressa. Hvem er Tonje? Vanda? Jeg kjenner ikke dette, Tonje! Jeg ser, du hadde sånn name tag hvor det sto, så jeg misforstod. Eller det er kanskje det er havspråket. Men Vito, jeg tror Vanda trenger å slappe av, så du kan sikkert bli med oss. Så skal vi vise deg det vi har bygget til deg, Vito. Det var veldig guttete ting å si. Jeg trenger ikke å slappe av. Jeg har masse energi. Du kan ta deg en runde da, kanskje. Jeg kommer snart. Ok. Ok. Ta deg en runde, du. Bra. Da venter vi på deg, Vito. Ja. Hva skal du med de? Vito, jeg kjenner ingenting! Hva er det du gjør? Hvorfor? Tonje, kom. Hva er det? Ok. Nå har vi endelig, Brun. Ja, nå. Nå har vi endelig fått vekk Åsan. Åsan stod deg på, men vi fikk en vekk Jan. Det er litt stille i byen. Første gang på lenge. Jeg måtte drepe Alvin, du skjønner det. Ja, ja, herregud. En alv fra og til, det har ikke noe å si. Ja. En alv fra og til. Vi bryr oss ikke. Nei. Det er monsteret i lenge. Det er han som er monsteret, ikke sant? Ikke vi. Ja, ja, ja. Vi ville jo ikke bli vampyr engang, og nå er vi det, og det er ikke vår skyld det.
Nei, han, Johansen, han jeg sa at du hadde drept et monster. Ja. Og da sa han at han hadde blitt drept av monster, han, så sa jeg at det var det samme. Men det var egentlig ikke det andre. Nå må vi bare, vi må satse på at Vito kommer, og så må vi ha han, og så må vi må holde han i akvariet. Vi må holde han i akvariet, til han skjønner at vi er vennen hans, ok? Vi må nesten la han ligge fra seg tingene først, da. Ok, chat. Vi har en plan nå. Vi er nødt til å redde Vito. Vi er nødt til å redde Vito. Så han, vi må redde han fra seg selv, rett og slett. Ja. Åh. Vanda gjør det vanskelig for oss. Ja. Så jeg er nødt til å, Brun, jeg vet at du ikke smaker litt godt, fordi du er... jeg tror du krangler litt, ass. Jeg må gjøre sånn her. Oh. Sorry, jeg må ta en til. Driv med? Sorry, jeg må bare ta litt råttent blod fra deg. Krangler du? Gjem deg, gjem deg. Dukk da! Han så oss! Bare vink og smil, vink og smil. Jeg tror han sur. Han reiser av Wanda. Gjem deg. Hvis han ser opp, så vinker du, ok? Ja. Vent da, har vi noe han liker å spise? Jeg har ingenting, jeg. Hva har skjedd med oss? Vi var jo så rike i en periode. Ja, da snublet jeg i døra, så... Men du er enig i at Alven var skikkelig svak? Jeg trodde han skulle tåle mer enn det. Altså, jeg så jo ikke hva du gjorde. Nei, altså, han ville ikke gå fra stedet vårt, så jeg bare drept den. Han skjøt meg. Jeg hadde all grunn til å drepe den. Ja. Jeg... Men chat, hva synes dere? Det der var fair, når han ikke går fra hjemmet, så er det lov å drepe, ikke sant? Og han var frekk også, vet du. Jeg ba han gå. Altså, jeg ba han gå. Og han sier, nei. Dette er mitt hjem. Dette er Mary... Jeg mener, dette er Vampyria. Vampyria. Jeg holdt på å si America, men det er det ikke. Det er et annet sted. Ok, nei, jeg vet ikke. Han kommer ikke, virker det sånn. Jeg vet ikke helt hva vi skal gjøre. Jeg vinker. Nei, det virker som... Jeg vinker. Jeg vinker. Vink. Jeg vinker. Jeg vinker, jeg også. Friendly neighborhood, vink. Drep Victor, er det noe som sier? Jeg skal ikke drepe den. Men vi er nødt til å redde den fra seg selv, så han ikke... Ja. Vi er nødt til å redde den fra seg selv, for han tror at... Ja. Hvor er du? Jeg tror han kommer, ja. Endelig. Men vi er nødt til å redde ham fra seg selv.
Der kommer han. Vi, det som, det vi ikke, det dere ikke vet med akvariet, det at det regenererer vegg. Så når han slår veggen, så vil det bare lages ny. Hei, Vito. Hei, Vito. Hei. Hvordan går det med dere? Nei, det går bra, men jeg er litt... jeg bare føler vi mister deg. Fordi alven driver og manipulerer og... Nei, dere mister meg ikke. Vi er jo venner. Det er bare... Men, folk blir litt sånn redde når folk begynner å bruke våpen og sånt mot hverandre plutselig. Ja, og vi blir redde ja. Når han ikke går når vi sier at nå vi vil vi være hjemme. Så jeg tenker... Jeg liker ikke det gjelder når alven... Nei, Vanda! Vanda, jeg så deg! Vanda! Hvor er du? Vet du hva? Vanda, hvis du ikke stoler på oss, kan du også bli med. Vi skal vise dere noe som gjør at dere kommer til å stole på oss. Ok? Blunn, det er på tide, ok? Det er på tide. Du må hente Vanda. Hun kan, ja. Kan du bli med da? Eller, ja. Hvis Vanda kan ikke... Enten så må hun være her og sverge, eller så må hun ikke være her. Nei, men Vanda... Ja, da hun holder seg hjemme, hun... Ja. Jeg ser henne. Hun kommer. Vanda, jeg ser deg. Kan du komme? Hvis du kommer inn, så kan du stole på oss. Vi har laget noe Vanda. For dere. Få henne til å komme hit, Vito. Vanda? Kan være at vi slår to flere igjen. Til det er... Vanda. Hvorfor? Hallo? Vi skal redde dem. Ja, redde, ja. Mer Doris, men øh, herlig. Vet du, nå, han bruker så lang tid. Altså, han bruker lang tid, altså. Vi må rett og slett... Alven er fortsatt død. Vi er nødt til å redde den før Alven kommer tilbake. Ja. Vi må holde den unna Alven, så han skjønner at Alven er den slemme. Ja. Og at vi er bare litt sulten og veldig snill. Forresten, kan du lage et skilt? Julegave fra Vito? Ja, giftig potet, selvfølgelig. Typisk. Typisk. Hva er det du driver med? Kom hit, vi må, for at det skal funke, kom. Er du oppe? Nei. Hva er det her? Ja, her. Vi lar den være oppe. Så står det. Ok, sånn. Og så må vi ha en kiste, ok? Bare stol på meg. Sånn. Sånn, sånn. Nå begynner det å... Sånn. Åh. Ja, jeg vet ikke. Litt søtt at hun bryr seg da. Ja, jeg gjør det. Åh, Vito. Hei. Hei. Vanda dro? Ja. Ja. Hun gjorde det. Men da kan du se, så skjønner du alt, ok? Okay. Men hva er det å skjønne da? Altså egentlig, gutta, jeg tror vi må bare liksom sette oss ned og snakke med Alven, fordi... Pass deg! Creeper! Pass deg! Alven! Han lignet på Alven med det første, sorry. Jeg har... Nei, forsken, jeg har ikke med meg trident min. Åh, når jeg la igjen Alven sine saker, så la jeg igjen mine saker også. Åh. Ah. Ja, men... Forsken... Ok, men vi, bare, kan du bli med? Jeg er enig, vet du hva? Vi skal ta, kan vi ikke ta og sette oss ned med Alven? Ja. Og så skal vi løse det, ok? Ja, det kan vi gjøre. Jeg tror det er lurt, altså, gutta, fordi...
Fordi Alven virker ganske ålreit egentlig. Men vi har en hemmelighet som vi er nødt til å dele. Ja. Vi klarer egentlig ikke å bare... Hva da? Nei, jeg prøver. Rob, det er veldig flett, men kom igjen. Ok, ja. Kan du vise deg? Ja. Hæ? Ok. Kom inn, Vito. Sånn, her, nå kan du gå her. Men, det her er jo et bilde. Ja, du kan gå inn. Nei. Åh! Hei! Det her... Herregud, dere har et hemmelig rom i huset. Jeg må... Ja, og en idiot. Ja, vi... jeg har egen inngang som jeg kan, ok? Ja, han har det. Vet du, jeg har... Ja, nei, glem det. Nå åpner vi oss for deg. Viser noe som vi har holdt skjult for absolutt alle andre. Ja. Her har du også inngang. Vi har et hemmelig soverom, Vito. Oi, oi, det er litt søs gutta. Ja, men det er søs på en bra måte, ok? Det er veldig langt under bakken. Det er litt langt, men det her? Ja. Her bruker jeg og Brun å sove. Søs boys, very søs. Og her har vi laget akvarium, så du kan sove med oss. Hæ? Er ikke det koselig? Ja. Hæ? Vi har tenkt på deg. Men ja, det er, men vi har ikke klart å få, for vi kan ikke puste under vann. Hæ? Ja. Hva da? Hvordan var vannet? Jo, det er ålreit. Jeg liker vannet, men jeg er ikke glad i akvarium, det vet du. Ah. Brun? Ja. Vito? Du vet, vi sa vi skulle prate med Alven. Ja. Vi skal det. Men okay. Du må være her, for han kommer til å drepe deg. Nei, han gjør ikke jo. Det. Jo. Gutta, dere vet jeg ikke liker akvarium. Hva mener du? Det er jo vann. Ja, men jeg liker akvarium. Det er bare vann. Der. Noen litt spesielle vegger, hvis jeg kan si det mildt. Hvorfor? Vi gjør det her for han hjelpen. Han kommer seg. Du har ikke lov å Rob. Spise noe, okay? Ah! Hva skjer? Rob. Du har ikke lov å spise noe, okay? Jeg skal Vito? Spise så mye jeg vil, Rob. Han er jo vår nå. Vito, her tar jeg brød. Nei! Brød? Men hvorfor vaks? Hei, Vito. Hei. Au! Au! Nei, Brun! Hva gjør du? Ah! Au! Spis du på meg? Au! Altså, det er... Rob, nå har vi evig mat. Du har ikke lov hjemme. Til å spise han. Jo! Jeg har vært så sulten lenge nå. Jeg har tygd på kuer hver eneste dag. Og nå... Jeg vet at han... Jeg vet at han høres ond, men han er ikke det. Men det som har skjedd er at vi kommer langt... Hvorfor spiser du på meg? Jeg spiser ikke på deg, Vito. Og aldri så mye at du dør. Ja, spis litt du og Rob, hvis du har lyst på. Nei, ikke... Jeg deler det gjerne. Nei, han er vennen vår, jeg har sagt det. Vi kan spise Alven, ok? Han er et vennlig måltid. Ikke spis Alven! Og... Altså, vi må vise... Jeg føler litt sånn svimmel. Jeg må vise noe, Vito. Hæ? Det som er at grunnen til at vi har på oss sånn skjerf... Ja? Det er fordi... Du har hoggtenner! Du er en vampyr! Bare... Det som er at vi ble vampyrer, vi har ikke alltid vært det, og vi prøver å bli mennesker igjen. Nei. Men... Du kan ikke ha meg her. Du må være her, så vi kan redde deg. Vi må redde deg fra deg selv, og Alven. Og spise. Jeg føler meg allerede svimmelbrun, du kan ikke drikke opp alt blodet mitt. Vet du hva, vet du? Hæ?
suppe. Det første gang jeg ikke har vært svimmel på lenge, siden jeg endelig har fått spise litt. Bruce? Få meg ut! Og hva er det her? Når jeg ødelegger denne veggen her, så kommer... Det sånn akvariumsvegg bare. Akvariumsvegg? Ja. Brun? Hvorfor kommer det på nytt? Ta på deg masken. Ja. Er det sånn? Sånn? Jeg tror vi har fått gjester. Vi har fått gjester? Nei. Pass på akvariet, du. Er det sånn over hele veggen? Vi to, bare vent. Nei! Nei. Er det sånn i alle veggene, liksom? Det kan jo ikke være sånn over hele stedet. Hva er det her for noe? Nei, nei. Alven? Hei. Har ikke du allerede lært... Hvorfor drepte du meg igjen? Fordi du er her. Jeg har sagt at du ikke har lov til å være her i landet. Jeg er velkommen hos Jan. Du kan være kompis med Jan. Jeg er velkommen hos Jan. Jeg er kompis med Jan, jeg. Dette Hei. Er vårt land, og du er ikke velkommen. Men du har lyst til å dø igjen, Alv, så anbefaler jeg deg å gå. Jeg skal bare hente ting. Vi går med, Alvin. Eller Jan har lånt. Jan har lånt av meg. Ja, men kom. Jeg kommer, jeg er mandag. Gidder ikke å være med jeg følger deg ut, jeg. Der. Du er bare trøbbel. Vi hadde det helt fint til du kom, Alv. Hviler jeg ikke på. Nå treng du den, da. Kom igjen, da. Gærent på meg, da. Akkurat nå så er det bare du som er gærent på meg. Ok. Hvor er Vito henne? Han har lagt seg. Han har jo ikke sett. Lagt seg? Jeg tror han sa han var trøtt, så han dro. Han var lei av at du var rundt. Har du fått julegave av Vito, da? Ja, vi har fått giftepotet. Han vet ikke helt hva det greiene er. Jeg gir deg 5 sekunder, jeg er Alv på å dra. Jeg skal bare se om jeg finner Jan. 5. 4 3 3 2 2 1 Slapp av. Slapp av, boys. Bra. Og ikke kom tilbake, ok? Vi er nødt... det kan være at vi er nødt til å... Jeg tror ikke de har hørt noe. Vet du hva? Vi dreper han. Dreper han. Han går ikke. Ha drept monsteret! Han drept seg selv, det var like greit. Ja. Ja, det hadde jeg altså gjort hvis jeg var en alv. Vet du hva? La oss gå og ta et drikkelig blod fra han. La oss gå og drikkelig blod fra han. Det kan vi gjøre. Ah, altså sverda mine. Alveblod er det vi trenger. Ikke Vito, ille, han er venn. Vito er venn, du vet det. Vanda kan du egentlig gjøre det som du vil med. Han smaker så godt. Det er masse fine ting her hvis du trenger. Ja. Det gjør jeg. Jeg tror jeg så... Har du fått opp alt? Jeg tror jeg har fått opp det meste. Jeg ser ikke mer. Jeg har en sterk bue og et sverd. Her ligger det. Ok. Brun. Nå har jeg aldri følt meg så sterk som så på lenge. Det er lenge siden jeg har spist så mye på en dag, altså. Han har jo ikke sjans til å ta oss, svakalven. Store pingler, da. Vampyrene skal regjere, ok? Kanskje, vet du hva? Kanskje ikke er så dumt, kanskje de andre blir vampyrer de også? Ja, det
Nå var du inne på noe. Vet du hva? Jeg tror kanskje vi skal gi den en valg. Men ikke alle, da, for vi må jo ha noen å spise på. Ja, det er sant. Ikke alven. Ok, la oss gå og se om han har nok mat. Ja. Jeg er sulten, så det passer bra. Hvor er Vito? Hei, Vanda. Vet ikke, har du ikke... Vet du hva? Alven er ikke problem på en stund, for han klarte ikke å leve med seg selv, så han drepte seg selv. Han hoppet fra en høyde. Tulling. Og du mener at jeg skal tro på det? Ja. Hvor er Vito? Jeg tror han... Han skulle være med Doc siste gang jeg... Nei, han sa han var trøtt og ville dra til... Ah! Alven? Hva? Ah! Rob? Ja, det var... Hva skjedde? Flamme... Jeg tok det var flammepil fra Alven. Jeg tok i sverdet til Alven. Den var forgiftet. Åja. Ja, men altså, jeg vet faktisk ikke hvor Vito er, Vanda. Men Alven er i hvert fall ikke problem på en stund, ok? Hvordan vet jeg at dere ikke har drept Vito? Dere drepte Alven. Nei, Alven drepte seg selv. Nei, det gjorde vi ikke. Han tok sitt eget liv. Han sa at han ikke klarer å leve med seg selv lenger. Hva? Vito! Jeg tror han hadde det litt om. Hva burde vi gjøre med Vanda, Sjert? Vito! Men bare sånn rent hypotetisk, Vanda. Hvis du kunne få muligheten til å være kjempesterk, og til å kunne fly, ville du tatt den? Bare sånn, rent hypotetisk da. Ja. Ja. Det hattes veldig gøy ut. Det er nettopp det, det er det Vito også har lyst til, så han stoler på oss. Oi. Har han offret seg selv for å fly? Nei, han lever. Vi ville aldri drept Vito, han er vennen vår. Vi har sagt det hele tiden. Men vi må beskytte han fra Alven. Og vi har ikke blitt like godt kjent med deg. Alven er snill. Alven er ikke snill, nei, du kæren. Han er snill med meg, og han er snill med Vito. Han har prøvd å drepe Vito, og vi har vært i krig med han, og nå er plutselig han venn igjen. Ja. Du vet hva de sier, at du keep your friends close and your enemies closer. Det er det Alven driver med. Så dere mener at... Hvorfor tror du han bare kommer og ikke gjør... Altså, når man har regler i byer, når man ikke følger dem, så skjer det ting, og han bryter de reglene. Vil du at man bare skal kunne gjøre som man vil, eller vil du ha et trygt sted? Det er det jeg og Brun, vi opprettholder det. Men hvordan vet jeg at dere snakker sant? Alt jeg har gjort altså, er å se dere drepa. Hvor mange er Alven? Ok, men kan... Vanda, har du pickaxe? Nei. Ok. Vi kan vise deg hvor Vito er. Ok? Men du må... Han er ikke hjemme. Han er hjemme. Jo, han er ikke nye hjem. Han har fått en nytt hjem. Nei! Jo. Jo. Han har brukt... Hæ? Ja, kom. Han hadde aldri ville forlåte deg. Jo, for han gjemmer seg for Alven. Jo. Han har brukt så lang tid på å bygge det. Det er ikke sant. Ja, men til Alven er borte, så må han være et trygt sted. Ok. Men nå, når vi viser deg her, for nå viser vi hemmelighetene våre, da må vi stole på deg, ok? Ja, ok. Det går fint. Jeg stoler på dere også. Lover du ikke å si noe til Alven? Ja. Du kan gå inn her. Oi. Bare lukker den så ikke Alven kommer, ok? Nei, for vi har nemlig en seng her. Ok. Du må jo komme da, på søren. Jeg tror ikke det er en god idé. Hæ? Jo, men Vito er her. Nei. Jeg... Får du kalde finner nå, eller? Jeg får det... Det her... Ok, jeg får en... En telefon. Vanda?
Vanda, nå har vi vist deg dette der, og du venn med... Ha det! Tusen takk for at dere fikk, se hemmeligheten deres. Ha det! Jep. Au! Tonje? Å, hei! Hei, Jan! Hun sa om... Hei! Hei! Hei, hvordan går det? Nei, jeg kan melde om at vi har redda byen atter en gang fra... Oi, se der da. Vi har redda byen atter en gang fra Alven som kom og ikke ville gå. Han prøvde å drepe oss. Det er svære monster, vet dere. Og så tok han hånd. Å, ja, monsteret som har drept Jan og en gang. Det er jo ikke... Nei, det var jo ikke han. Han kjenner jo godt. Å ja, Alven. Så var det Alven du sa. Han hadde gul genser. Han var skikkelig støgg. Gul genser. Jan, kan jeg bare få to ord med Grev Åsan her? Ja, ja. Grev Åsan, kan du komme hit? Kan jeg få to ord? Ja! Kom hit da, vi må litt vekk fra Jan bare. Hvor er det? Her? Jeg kommer. For dette her kviskeknappen, okay. Hører dere meg snakke nå? Ja, men du ser at mikrofonen merker nede til venstre blir mindre. Nei, men jeg får ikke noe mikrofonmerke til okay, venstre men, når jeg snakker. Greve, kan du... Vet du hva som skjedde? Har du drept Jan? Ja. Jeg mistet... Ok, au! Ok, hør meg ut! For det første, han vet ikke at det var meg. Vanda! Hei! Hei! Vanda! Vanda! Jeg kvisker da. La oss gå hjem til meg. Kom, bli med. Bli med hjem til meg. Ja. Men hva? Men da må du lære deg å viske. Du snakker så jævlig høyt, Greven. Nei, jeg kvisker nå. Er ikke dette kviskring? Dette er kviskring. Er ikke dette kviskring? Dette er akkurat sånn på ungdomsskolen. Du må kviskre! La meg leve! Ok, men kan du forklare hva som skjedde med Jan? Vi skal grepe dem! Nei, ja, ok! Men hør! Jeg mistet paraplyen min, ok? Flere uker siden. Ja. Så jeg var støkk her. Jeg var støkk i dette huset i ukesvis. Jeg mistet alt håret mitt. Jeg så ut som Gollum. Dere skulle sett meg. Jeg så ikke ut. Det høres ut som du ikke ville. Nei, egentlig ikke. Sånn som en alv, så, rett og slett. Ja, så jeg gjemte meg i kjelleren her, som dere har bygd noe over nå. Og så lukket jeg Janne, og så sa jeg, har du ikke sett Hellraiser? Har du ikke sett filmen Hellraiser? Ja. Det var akkurat sånn som Hellraiser. Jeg gjemte meg bak en blokk i flaggermusform, og så ba han om å hente ting til meg. Og så åt jeg han. To ting. Jeg vet at jeg er calm og collected og den viseste av oss alle, men som sagt, jeg har ikke spist noe på to uker, så det var veldig vanskelig å ikke ete han. Og for det andre, jeg så ut som Gollum når jeg gjorde det. Han så meg, men jeg så ikke ut som jeg gjør nå. Okay. Men det som er at jeg og Boone er god for deg, vi løy for deg, så hvis de finner ut nå, så vet de at vi også er det. Da blir alle tatt, forstår du? Nei, men... Du skal liksom være smart av oss. Det kommer ikke til å skje! Ok. Bare spør Jan, sier Jan, hva drepte deg? Ok. Kan ikke aldri til å si det var Åsan. Sånn, siden vi liksom snakker om ærlighet og sånn da, så har vi, for å redde han selv, fra han selv, så har vi fanget Vito. Så hvis du må spise, okay. Så kan du ta en liten bit av Vito, men vi har blitt enige om å ikke spise han, ok? Du kan ha en liten bit. Ok, jeg er litt sulten, liten smak, for å være ærlig. Litt, hvis du har lyst på litt sushi, det er lov. Ok, jeg liker sushi. Ja, jeg liker sushi. Ok, og hva var greia med Vanda? Hun sa noe om at hun visste hemmeligheten deres, eller? Brun. Ja, vet du hva? Jeg tror kanskje Vanda er jo og ser noe. Fordi hun bare dro. Vi har et problem, skjønner du, for vi skulle prøve å ta henne opp i oss, og så vil hun ikke. Og det er en ting til som skjer. Dette kommer dere aldri til å tro. Det har ingenting med saken å gjøre, men... Hvor er du, Greven? Jeg er med... Maleriet kommer ikke meg gjennom. Ja, husk å visk. Jeg kvisker det! Ok. Bare, er du sulten, Vito? Jeg har en veldig penetrativ stemme. Hvordan kom jeg inn? Jeg redda deg nettopp fra Alven, han... Han kom.
Alven er ikke slem. Hvis du har lyst til å ha et minne av han, så kan du få buen hans. Har du buen hans? Ja, den ligger nede der nå. Hva er det som skjer? Hvor mange piler er det du har? Nå må jeg lokke den. Slapp meg ut! Hallo, lille venn. Jeg visste ikke han hadde så mange piler, jeg slapp bua. Han er sint. Hei. Kan vi få tilbake bua, Vito? Nei. Au! Hva skjedde der? Skjøyte deg selv? Nei. Ok, vi kan ta en liten... Kan du spise deg feit og god, Vito? Fordi... greven er sulten, ok? Og han er sjefen. Jeg vet du hva, jeg har åtet en del i dag, jeg er for dårlig, jeg kan ikke gjøre dette her. Det går bra, Vito. Hei, Vito. Har du spengelrot? Du kan få brød, jeg vil heller ikke. What? Hva var det han sa? Han vet det, greven. Er det vampyrer her? What? Ew! Greven. Er dere bare... Men forklar han at du har en kur. Brun! Det stemmer! Brun, slutt å et gjesten vår! Gjesten vår? Jeg begynner å bli litt svimmel. Oh my god! Har dere noe fiskefôr eller noe sånt? Ja, vi har brød. Han spiser brød. Gi han brød! Alle fisker elsker brød. Jo, jeg har en nyhet om det, og jeg har mistet boka. Jeg har mistet boka. How? Boka der det står hvordan vi skal slippe å være sånn. Jeg mistet den samtidig som jeg mistet paraply. Alven! Han hadde paraplyen min, han har kanskje boka også! Hvor er Alven? Han tok selvmord, dessverre. Så han nei, ja, det gjorde han. Den verden her ble litt... Jeg vet, det høres sykt og greven, men han gjorde faktisk det, ok? Han sto og så på den siste soloppgangen og hoppa. Og så sa han, jeg vet ikke hvorfor, men han sa liksom... Rob, du er den kjekkeste av alle tre. Jeg vet ikke hva han mente med alle tre, da. Det sa han ikke. Altså, det er mulig. Jeg har litt kreativ frihet rundt akkurat det han sa. Løst sitert. Løst sitert. Går det bra? Dude, han ser så bleik ut. Hva har dere gjort? Slutt å drikke av Vito. Ok, vi må ha en regel, ok? Kun drikke en gang hver. Om dagen, ok? Om dagen, ok. Ja. Vito, du er trygg her, ok? Hvorfor har vi fanget han nå igjen? Fordi Alven prøver å drepe den. Vi må redde den. Så her er han trygg. Alven. Alven som er boka vår. Ja. Vi må boka vår tilbake, du. Det går bra, Vito. Fordi vi har en kur, Vito. Vi skal ikke være sånn for alltid, skjønner du. Vi har prøvd å bli menneske. Vanlige menneske. Men i mellomtiden så bare spiser vi litt på deg. Nei, en gang om dagen. Brun Jesus, en gang om dagen. En gang om dagen. Jeg er jo merkelig. Altså, vi kan ikke være sur på den heller, for det er den der vampyrviruset. Man blir gal, da. Ja, man blir helt insane av det. Altså, dere skal sette det jo mot Jan. Jeg rivde han i filler. Du, det vet ikke vi to. Jeg mener... Sa Jan, jeg mente au, gulroten. Kjems dere til å rive meg i fila? Nei, Vito. Jeg vil ikke si jeg brukte det ordet litt løsluppent. Vet du hva, Greven? Jeg tar lagret. Litt på deg. Greven, det er et hjørne der du kan stelle deg. Det er skammekroken. Jeg skammer meg. Jeg er for høy for skammekroken. Jeg er alt for velbygd. Velbygd? Jeg er alt for velbygd. Jeg har alt for brei skuldre, jeg får ikke plass her. Ok, imens må vi gå opp, være vanlige, til vi finner hva vi skal gjøre med Alven, og så... Men altså, på en måte er man... Og vi må finne boka vår. Man er jo veldig sterk som vampyr, da. Kanskje alle burde være vampyr, eller? Utenom en? Alle? Utenom en? Vi må ha noen å ete på. Alven? Ja, det har vi skaffet. Vil du... Det er veldig kult å fly, Vito. Har du lyst til å kunne fly? Nei.
Jeg tror han vet ikke hva det er. Det er en forbannelse, men også en velsignelse. Du er sulten hele tiden, men du kan fly litt av og til. Og du kommer ikke til å tåle sol. Kan du være... Ikke bruk energi på det, Vito. Ikke ødelegg akvar, Vito. Jesus, du er blitt, blitt big... Big vamp guy. Gå og legg deg her, gå og legg deg her nå, du trenger å vinne. Du må roe deg ned, du fikk helt ut. Blir du en vampyrvirus og tar over deg? Du må ta det sammen. Ja, du må stritte imot, du kan ikke drive, du er ikke et dyr, dude. Ja. I'm crazy, Jesus. Ja. Sånn, bra. Ok, du har litt blod i munnviken, kan du tørke deg? Ja. Ja, kan du, seriøst. Ja. Har du fått... Vito? Vil du ha brød, Vito? Har ikke matlyst. Okay, har ikke matlyst, det er for... Ok. Ok, Vito! Ok, vi skal ta oss av alven for en gang for alle, sånn at vi blir kvitten. Og da kan du komme ut, ok? Da er du trygg. Ja, bare hold deg fersk og god riktig mens du er der, så går det fint. Ja, hvis du ikke skjønte det, så måtte jeg få Jan vekk. Men dere dro jo aldri. Fordi hvis ikke sånn hørt Vito skrike, ikke sant? Åja, det var det. Det var jeg fikk ikke med meg. Jeg trenger... Men takk. Hvor mange diamanter betalte du? 30 grønne steiner og 2-3 diamanter måtte jeg betale. Ok, det er egentlig litt... Det er litt dyrt, men det er greit. Vet du, han stjal alle trappene mine fordi jeg kjøpte 8 blekk av han. Han er det ekte monsteret her. Ja, han er egentlig... Han er crazy. De prisene han er... Ja. Ok, vi er nødt til å finne boka vår. Jeg hadde glemt boka. Jeg har hørt noe. Ta bare rustning. Hva skjer? Greven, her. Hva er det vi holder på med nå? Det er veldig. Hva kan dere drive med? Her. Der, vi har en forreder iblant oss. Ta det. Hvem er forrederen? Hva har du snakket om? Hva er det som skjer? Jeg vet ikke, bare forsiktig. Pass. Alv! Det er en helt vanlig dag. Kan du si til de andre at du tok selvmord i sted? Jeg ble pushet ut fra fjellkanten! Nei, vi var 50 meter bak deg. Men jeg kan innrømme det hvis jeg får tilbake utstyret mitt. Du kan få utstyret på utsiden av byen. Helt greit. Ok. Jeg skal aldri komme tilbake igjen. Nei, kom hit. Du går mellom oss. Nei, vent. Ikke... Vent litt. Mellom oss. Har du sett en bok i det siste? Brun, du går bak. En bok? Ja. Gå bak meg, farbror. Alvin, kan du holde deg bak meg? Jeg liker ikke å være med midten av alt, for jeg er livredd. Hei, jeg har aldri... Nå går vi til broa, og du skal dra deg fra deg. Keep on going. Nei, jeg er kuttet for byen nå, da. Nei, kom. Du vet hvor du skal hjem. En gang for alle. Ok. Forresten så ga jeg bua ditt en venn. Å, sant? Jeg ga deg paraply! Jeg vil gjerne ha den bua tilbake, og den fila og gjerne! Ja, det er ikke... Den bua ga jeg faktisk til Vito. For han er en ekte venn. Og han sa han vil ikke at du skal være han heller. Så hvis du bare følger oss, Alvin. Du kan få pilene, I don't care. Du ga meg paraplyen min tilbake. Jeg gjorde det! Jeg så du hadde en bua i handa. Ja, det var en annen bue. Ok. Ja, jeg fikk en... Gå herfra. Jeg skal høre det. Forresten, Greven. Ta pilene. Kan du ta av rustningen? Det er egentlig Alvins rustning. What? Jeg beklager, men det er faktisk Alvins rustning. Bua også kan du gi fra deg. Det var litt dårlig gjort av meg å gi den til deg. Åja. Du hadde faktisk bua. Ok, og her.
Og... Og vet du hva, de bakte potetene, det beholder vi som skatt for at du har gjort så mye skade på oss. Akkurat sånn. Har du gjort skade på oss? Jeg har ikke gjort en skade på noen! Du kan få én potet. Ta tilbake poteten, Oliver. Gå herfra, aldri kom tilbake, lover du? Ja. Det der er Vito sin. Den skal vi ha. Jeg har lånt det da. Ja, den. Du vet, vi er 3-1. Gi oss Vito sin Trident, den skal han ha. Ja, men jeg skal tilbake til Alvrik nå. Ha det bra. Ja, ha det. See you never. Vent, ikke. Hvem er det som dere skyter? Før du går, Alvin. Ja? Du hadde paraplyen min. Ikke, slutt å skremme han. Jeg prøver å ha en samtale med denne Alvin her. Du hadde paraplyen min, har du? Du har ikke sett en bok også, vel? Nei, ikke noen bok. Hvilken bok er det? Det er en fiksjonbok. Så bare et eventyrbok. Det har bare en side, så den er veldig kort. Nei, jeg har ikke sett noen bok. Det høres ut som samvittigheten min. Gatte. Hvem? Ah, what the hell? Jan! Jan, what the hell? Wow, dude! Wow! Nei! Det er syk jævel! Nei! Slutt da! Jeg er trolldommen din! Hva er det du driver med når du er? Nei! Hvis ikke Rob får det han vil ha, så tar han det. Greven? Du har drept Brun! Jan? Mhm. Drepte ingen, jeg. Du har drept Brun? Er du plutselig på Alvens side? Nei, jeg har overhørt noen smågreier her. Kan jeg få lov til å plukke opp det her uten at du dreper meg? Ja. Har du plukket opp resten nå? Jeg prøver. Det var ikke så... Du må... Hvis du kan plukke opp Alvin sitt. Ja, jeg tenkte det. Ja, da har vi, truce, ok? Truce. Og så går du hjem til tradingbyen din, ikke til feriehuset ditt. Det er vårt nå. Nei, det er ikke deres. Det er fristatte. Men det er greit. Ok, legg ned bua. På 3. 3, 2, 1. Oi, vent da. Jeg er to svært, sorry. to sekker. Gentleman's agreement. Sånn, ok. Ok. Hvor ligger tingene til Alvin? Det ligger rett nede ved vannet der. Ok. Greit. Liksom, jeg kan vise deg. Vent da, far. Ser du det? Det ligger liksom ved lavaen. Ja, jeg ser det. Ok. Adjø for alltid. Jeg angrer litt, fordi Brun har bare dritt. Ok. Da forventer jeg at jeg ikke ser deg i nærheten av byen. Ja. Chat. Atter en gang så måtte jeg drepe den svake alven. Og nå har Jan gått imot meg. Greven! What the fuck var det som skjedde? Jan drepte Brun! Hvorfor? Fordi tydeligvis har han overhørt oss. Når du drev å prate om at du drepte... Alt er ødelagt! Fordi du ikke klarer å viske! Jeg trykte på kviskere-knappen. Hva var det han sa? Hva sa han? Jeg drepte Alvin nå. Du drepte Alvin? Hva med Jan, noen som drepte han? Nei, fordi han hadde high ground. Jeg har ikke... jeg har stjelt sverdet til Jan, men jeg kan ikke bruke... men nå er det natt snart. Ja, vi må inn. Kom. Men jeg sa at Jan drar hjem. Jan drar hjem til tradingbyen sin.
Du vet, nå har det blitt krig, vi skulle jo ikke ha det. Vi skulle ha innbyggere. Bare fordi du ikke klarer å holde... Du er litt sulten, altså bare tar du og spiser den. Er det liksom, er det sånn du gjør? Jeg må ikke være litt sulten. Jeg helt på svelte i hel. Du skulle sett meg. Jeg så ut som Bruce Willis på slutten av Planet Terror. Vet du hva? Ja, vi kan gå her. Ok, nei. Men jeg tror jeg skal vi gå og sove? Ja, ja. Jeg, det er alt, det er for masse action. Jeg, ja. jeg går og sover i hvert fall i kista vår. Jeg vet ikke hva du skal... Jo, jeg kan legge meg, jeg også. Jeg skulle egentlig få tilbake trappene mine, men ja. Det virker som det er viktigere ting på ferde. Hvem sin hund ditt da? Og det er min, jeg fant den. Han har ikke noen annen. Cute. Han er veldig snill. Sånn. Jeg vet du sliter med de bildene her. Ja, jeg er ikke sånn. Får ikke til ditt og der. Okay. Ditt og der, og gå gjennom bilder og kviskere. Mine to akilleseler. Og ikke okay. Ete folk når jeg ikke skal. Nå sover vi to, se. Da kan vi også gjøre det. Greit. Ja. Vi snakkes, vi vet ikke hvor lenge vi sover. Vi så ganske lenge sist. Vi snakker men... som flere uker. Yes, god natt. God natt. Ok, da folkens. Det ble litt action, ass. Fy søren. Men altså, helt ærlig, hva synes dere sett? Synes dere det er greit at Alvon bare gang på gang kommer til landet vårt, selv om vi har sagt han ikke kommer? Og dere vet jeg må redde Vito? Var det nice stream? Takk for det, Travis. God jul, godt nyttår, sier David. Og alt som har skjedd siden sist, vet jeg søren hvor mye 56 måneder, men det er i hvert fall... Fy faen, 56 måneder, det er... Drithyggelig ser jeg chat, David. Det er lovlig. Ja, det er lov i vårt land i hvert fall. Og så vil jeg bare si at den ene gangen så drepte han seg selv. Og det. Takk, one shot. Og så må jeg si at vampyrene er ganske mye sterkere enn Alvon da. Bare sånn at jeg er på det ene her. Det har dere sett. Nå er det neste stream. Det er ikke helt bestemt. Det er ganske mye som skjer fremover. Jeg kan ikke si hva. Men jeg håper dere har lyst til å se det. Og så er det også i Fyr og Flamme. Så kommer 26. januar. Jeg tror det er 26. eller 25. januar. Jeg tror det er 26. Torsdag. Så kommer det første episode. Jeg tror det blir dritgøy. Det er ganske YouTube-inspirert det vi gjør der. Så jeg tror dere kommer til å like det. Og så, ja. Så får vi se hvordan det går med Alvon neste gang. Ja, kanskje vi må sette Alvon i fengsel også. Ok, greit. Men folkens, jeg tar i meg der. Og så snakkes vi neste stream da. Eller jeg skal prøve også å ha noe stream med dere, noe events. Ok? Ok, ha det folkens.